Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love me anymore. Blitt Remi Jakobsen. Fantastisk flott. Takk skal dere ha. Og velkommen da til Eikemo og Eide strømmer seg bort. Og det så masse en gjør nå for første gang I livet I disse tider. Så dette jo en slags første gang. Og jeg ante egentlig ikke hva alt dette skulle innebære. Jeg fikk bare en e-post eller et spørsmål, blir du med på Eikemo Eide, strømme seg bort? Og da sa jeg bare ja. Og Marit, grunnen til at jeg sa ja til det, det var titelen. Ja. For den kunne jeg liksom, ja, den kunne jeg, den hadde dekning for alt, og den kunne, den hørtes moro ut. Ja. Ja. Så gjenstår det jo å se, for moro det blir. Men, men det er jo et, å spille på et gammelt, tomt, meningstomt uttrykk etter hvert, det å drømme seg vekk, det jo, kan jo bety hva som helst, hva det en drømme om, eller hva det en drømmer seg vekk ifra. Mens det å strømme seg vekk, da en plutselig I en konkret virkelighet, der en ved hjelp av teknologien faktisk strømmer seg vekk. Og så det noe med det at når du drømmer deg vekk, sånn som vi vant til uttrykket, så det ofte vekk fra et fellesskap, sånn som ja, I et klasserom eller et kontorfellesskap, så sitter en og drømmer seg vekk, mens når en nå strømmer seg vekk, så strømmer seg vekk fra, eller vi strømmer oss vekk fra isolasjonen og inn I fellesskapet til dere. Ja. Og med held og avstand, altså bare så det sagt, de som sitter nærmest hverandre, de faktisk sammen. Så det forsvarlig. Men disse titlene, Marit, vi kan jo snakke mange ganger om det, for denne kvelden skal jo handle om ting vi snakker om på bar, men det altså, vi tar det litt ting kanskje du og meg ville snakket om på bar da. For jeg har alltid likt disse titlene dine, på bøkene dine. Dette begynner med her nå, og så var det mellom oss sagt, og så det arbeid pågår, samtale venter, alt inkludert. Vi kan ta disse korte først da. Hva tenker du når du lager en sånn titel? Nei, jeg vet ikke. Det veldig viktig for meg at titelen tidlig på plass I romanskrivingen, og at den må være mangetydig. Den må ha med flere muligheter I seg. Hvis jeg skal orke å gå I gang med det der tunge skrivearbeidet, så må nesten titlene, som prosjektet på en måte ha flere muligheter, og det skal titelen ganske tidlig kunne si noe om da. Ofte tar jeg jo utgangspunkt I sånne veldig kjente litt slitte begreper og prøve å gi de ny, fylle det med litt ny mening sånn som alt inkludert det jo, ja. Ja, alt inkludert hva tenkte du med den titelen? Jeg tenkte at ja, alle kjenner jo alt inkludert I forhold til disse sydenreisene så det nå helt slutt på ja. Men det jo noe med at det kommer faktisk fra latin å inkludere og det betyr å lukke inne. Og når du lukker noe inne, så må jo også noe annet
stå utenfor. Så det var litt den dobbeltheten jeg var ute etter, og så var jeg ute etter, ja, du vet, hvis alt er inkludert, så er jo også tomheten inkludert. Så, mm. Men er det sånn at, at nærmest, altså, kommer titlene nesten før du begynner å skrive romanen? Ja, det må i hvert fall være veldig tidlig på plass, for at... Så titelen vokser jo litt også under romanskrivingen, på en måte. Mm. Men så tok du en sjanse da med siste boken, fordi at det å lage en veldig lang titel, det gjør at folk har litt problem av det når de kommer i butikken, og skal ha en lang titel, sant? Da kan vi ille nok med bare korte titler. Altså, kan jeg bare fortelle en sånn sidesprang? Ja. Nei, for en av mine største radioopplevinger, det var når jeg hørte en dame som skrev ned slike titler som folk sa feil når de kom inn i butikken. Og dette var på den tiden, og den der salme ved reisens slutt var på sitt mest hotta da. Og da kom det en inn i butikken, og han skulle altså ha samen som reiste til slutt. Det, ja, men titlen er satt, du skjønner, og Mona Høfring gjorde, tok jo en sjans, hun skrev i en bok som heter Fordi Venus passerte en alpefiol den dagen jeg ble født. Jeg måtte jo pugge den. Men du gjorde også et lite sjansespill, sant, med gratis, og så kommer de inn i butikken, og hva var den da? Gratis og uforpliktende verdivurdering. Ja, du har aldri bommet selv. Nei, det er jo ikke. Nei. Men en av mine lesere har jo, hadde lyst til å tatovere inn en av titlene mine på håndrista her, da, og da ble den titelen for lang, så hun valgte den første boka som heter Her nå. Den gikk akkurat. Ja. Men, hva, men du ville ha gratis og uforpliktende verdivurdering? Ja, det er jo en god titel. Ja, det er jo det. Ok. Du, hva er den beste titelen nå da? Nej, den mest aktuelle må jo være, ja, det er jo flere, men Full spredning, kanskje, av Nina Lykke. Ja. Ja, du får en liten spesj for den. Men tenk jo, denne her fastlegen, Elin, tror jeg hun heter, som sitter på legekontoret og tar imot disse her sytete nordmennene, som, og hun liksom tar imot dem med forakt, alle de der nordmennene som lytter til kroppens signaler. Og det, jeg hadde likt å sett to i disse tider. Det er intenst mye lytting til kroppens signaler der ute. Enormt. Ok, men jeg vet det er en titel. Du sitter litt sånn over der, nett nå. Ja, og så er det jo selvfølgelig Camus-pesten, som jo er veldig aktuell. Både fordi at det handler om altså, boka handler jo om et samfunn som er isolert på grunn av et pestutbrudd, og som ja, utsettes, fellesskap som utsettes for voldsomme prøvelser. Og, ja. Så det er jo ikke så, det er jo veldig relevant for det vi står oppi. Men jeg har ikke lest faktisk pesten selv, og jeg lurer på om jeg ikke har så veldig fristet å lese den nå heller. Nei, er det det? Hvis du leser pesten nå, da blir det jo en slags sånn... Altså, du har pesten, og så har du egentlig litt sånn dårlig tilstand utenfor, så da får du ikke pest eller kolera, du får pest og kolera. Ja, ja? Og det vil vi ikke, for begge deler. Nei. Så skal vi da, når vi fortsetter praten, da, vi er jo i den tiden vi er i, men vi snakker om en del andre ting, for å si det er mildt. Ja, det skal vi gjøre. Mm. Ja. Men min mamma er musikk. Nå føler jeg at det er en rene sånn TV-program. Ja, nå litt musikk. Men det er jo ikke det, det er jo en strøm i det helt annerledes. Vi begynte jo for sent alt. Det ville jo aldri skjedd i NRK. TV-en i barndommen, sant? Du visste aldri om du kom på eller ikke. Men sånn er det jo ikke. Vi har jo enormt kompetente folk her. Men skal vi få litt musikk da? De som kan musikk der borte. Bjørn og Åse-Britt. Ja. Hva skal vi høre? Da skal dere få høre en sang som heter John Wayne Gacy Jr. Den er skrevet av Sufjan Stevens. Er det ok? Helt ok. Yes. Father was a drinker, and his mother cried in bed. Folding John Wayne's t-shirts when the swing set hit his head. The neighbors, they adored him for his youth.
look underneath the house there, find a few living things rotting fast in their sleep. Oh, the dead. 27 people, even more. They were boys with their cars, summer jobs. Oh my God. Are you one of them? He dressed up like a clown for them, with his face painted white and red. And on his best behavior in a dark room on the bed, he kissed them all. He'd killed 10,000 people with a slide of his hand, running far, running fast. To the day they took off all their clothes for them, he put a cloth on their lips, quiet hands, quiet kiss on their mouth. And on my best behavior, I am really just like him. Look underneath the floorboards for the secrets I have hid. Altså, jeg tenkte på det, jeg fikk litt dårlig samvittighet før jeg sa om Camus og pesten, at jeg ikke hadde lest det. Men jeg har jo lest en annen bok av Camus som har betydd mye for meg, så bare så det er sagt. Og det er, og det er Den fremmede. Den har vært en virkelig sånn sterk inspirasjon for meg. Og den begynner jo rett og slett med setningen «Mor er død», eller «Min mor er død». Ja. Og da, og med det så faller på en måte hele hans verdens orden sammen, eller verdenssammenhengen raser sammen. Når mor er vekke. Ja. Ja. Og det er vel ikke, det, er, det skjer jo med mange. Vi skal snakke litt om mødre, sant? Ja. Ja, og han er jo i hvert fall ikke den eneste kunstneren som har følt at grunnen raser under han når mor blir borte. Ta en lokal helt da, Per Sivle, sant? Mm. Han har jo skrevet den første sang, og mora døde jo når han bare var veldig, veldig liten. Mm. Men likevel så var det dette morsakene hele tiden. Mm. Og det som er litt sånn interessant da, det er jo at det samme skjedde jo egentlig, mener mange, når mor til Elvis Presley døde. Sant? Og da raste det litt ihop for han også. Og hvis vi drar dette enda lenger om, rett? Så, nå er jeg spent. Ja, nå er du spent. Det er litt magi, vet du. For hva er det mest gripende verket til Per Sivle? Ja, det er jo, det må jo være Bære en hund. Bære en hund, det er hoksen jeg så, den ble jo også filmatisert, sant? Jeg tror ikke jeg har vært mer sundrev i sjel enn da de skaut den hunden, altså. Ja. Sant? Og da ble det jo en sånn fortelling fra hans barndom. Og hvis vi går til Elvis også, da, hva er en av Elvis sine største hits? Kan du ta den? Du vet hva jeg mener, Bjørn. There ain't nothing but a hound dog crying all the time. Yes. There ain't nothing but a hound dog crying all the time. You ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Så vi skjønner hund og hund, Per Sivle og Elvis, mødre og mødre, ja, de er med, men dette her går videre nemlig, ikke for dette her, Marit. Ja, Sivle. Ja. Her står det Sivle. Ja. Så les du det baklengs. Oh! Elvis! Nå gikk det kaldt ned i ryggen! Yes! Dette er jo da, på fagspråket, i språkfaget da, så har sånne ord et navn. Ja. Det er palindrom.
Ja. Palindrom, det er ord som kan leses baklengs og får det samme tyngde. Og et av de mest berømte palindromene I norsk jo også en berømt boktitel. Nå blir jeg rene kvisten her, det var ikke meningen. Altså. Men kan du tenke deg? Nei. Nei. Agnes I senga. Og det en bok? Ja, nettopp. Ja, ja, ja. Heidi Linde. Satt? Ja, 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 selvfølgelig. Yes. Men det bringer oss jo rett over til en annen mor. For så vidt, hvis ikke du vil gå litt omveg med flere Agnes. Mødre. Nei, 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 det mange mødre vi kunne snakket om, ja. For jeg har jo også en mor som heter Agnes, ja. Hvis det var det du Men opptar mødre I litteraturen deg? Ja, det opptar meg jo, det jo noen veldig flotte, hun hadde liksom vært det mest, folk jo mest opptatt av farskikkelsene da I litteraturen som det mest sånn høgverdig, men det jo noen veldig, veldig sterke kvinneportrett, nei, morsportrett, ja, for eksempel Hanne Ørstavik I Kjærlighet, men, men også faktisk en av mine favoritter jo Charlotte Hazel I Lolita. Som en ganske ikke ja, hun en sånn middelklasse strever som det går jo han altså hun prøver å gjøre seg til og så sier hun alle disse franske frasene feil, altså skjønner du det, ja. Men så hun hverken snill eller god på problemer med denne datteren, men poenget at hun jo en beskyttelse for denne datteren hennes tilstedeværelse, så hun jo en djupt, djupt tragisk figur. Fordi at hun dør jo når hun blir overkjørt, så med vissheten om at mannen hennes begjærer hennes egen datter. Så inntil da har hun tross alt vært en beskyttelse for henne, men så det jo bare fritt fram å kidnappe stakkars Lolita. Så hun både en veldig kostelig, komisk, godt skildret mors karakter, men også djupt, djupt tragisk. Men vi kan jo holde på I det uendelige, men vi har jo I faktisk 2001, hvis ikke jeg... Ja, men nå hopper du litt over en god mor som du har beskrevet. Ja. Når vi har snakket om Agnes, sant? Ja. For hun Agnes da I alt inkludert. Ja. Hun jo ganske rå på en måte. Altså, jeg har hørt du oppdre, så kommer folk med spørsmål, og da det alltid sånn, hun more I alt inkludert. Ja, nei, hun ikke, en dårlig mor. Ja, hun ikke lett å like, men jeg har ikke prøvd å lage hverken en god eller en dårlig mor. Jeg har prøvd å lage et bilde av en mor som ikke forstår kodene I det samfunnet hun I. Ja. Og det, sant, hun skjønner ikke dette for eksempel med denne delekultur, byttekulturen som vi har. Altså, hun skjønner ikke at hvis noen har gitt noe til henne, så må hun gi noe tilbake, nei. For eksempel. Det skjønner ikke hun, det ikke hennes konsept I det hele tatt. For hva skal de gi som ikke har noe å gi, for eksempel? Så hun for eksempel et bilde av mor og datter som sitter og spiller, jo et ganske sånn typisk bilde I vår tid egentlig, med mor og datter som sitter med hver sine skjermer og spiller spill, og har en slags intimitet I det, men det viser jo også en mor som har de samme litt infantile virkelighetsfluktsinteressene som barnet sitt, og som heller ikke kan være et korrektiv nettopp derfor til sitt barn. Og det jo ganske typisk for, vår, for mange foreldre-barn-relasjoner I dag, tror jeg. Men altså, du har jo lagd, altså, du har jo innført et morsportrett fra, som mye mer kjent enn mitt. Jo, du har jo det. I 2001 så kom jo, dukket det opp en ny morsfigur I norsk offentlighet, og det var Motro. Ja, så, takk for det, holdt på å si. Hun dukket jo opp det, til nok så få lesere da, for så vidt. Det var I spalte I Dag og Tid, der... Jeg var litt fortvilet, for jeg hadde rett og slett ingenting å skrive om, og det var veldig tett på deadline, så tenkte jeg, søren heller, hva kan jeg få ut av det? Jeg så at det var et jubileum for Elvis Presley sin død, tror jeg det var. Om det var en sånn, ja, I alle fall et slags jubileum for det, så tenkte jeg, jeg kan jo kanskje få Motro til å si noe om Elvis Presley. Hun var jo tross alt midt I målgruppen da han herja som verst på 50-60-tallet. Så ringte hun da, og kan ikke få lage et slags intervju med deg. Nei, nei, det var helt uaktuelt. Ja, men du må hjelpe meg. For mødre må jo til slutt hjelpe sine barn. Så da satte jeg der på trykk da, og så følte jeg at det var et eller annet der. At måtte hun, I alle fall være noe for meg I første omgang da. Hun fortalte ting som jeg aldri hadde hørt om.
At hun hadde oppdaget Elvis da hun var au pair I England, 19 år gammel. Og hvordan hun og hun veninne som hun hadde rest med fra Norge gikk på kino, og de røykte på kino, og de satt inne hele dagen for filmene gikk om igjen. Og malte det ganske flott ut. Ting jeg hadde aldri sett hun før meg I et ungdomsliv på den måten da. Og så det var jo litt interessant for meg også å grave I dette. Så hver gang jeg, må bare innrømme det, hver gang jeg liksom ikke hadde noe til disse spaltene jeg skulle skrive, og det fortsatte jo I Bergens Tidene, så tok jeg dette trikset med å ringe Motro om ting I tide, men som ofte viste tilbake til altså ganske sånne eksakte intervjuer, meg, Motro, og så, sånn og sånn. Og jeg vet ikke hva som gjorde at, jeg, at det var en sånn stemme som, ja... Hvorfor noen ble interessert I det, siden hun jo så vanlig på sett og vis. Da var jo ikke noen sånn litterær skikkelse, sånn. Men ja, den ble I hvert fall litt lest. Så, og nå det jo, også har det jo blitt bok og forestilling også. Ja. Så det, det jo, ja. Du skulle jo faktisk vært på turné nå, som blitt avlyst, som så mye annet. Ja. Så, som heter... Den heter Oppdrag Motro. Ja. Gjør det, og det ble jo til den boken også, og da ble jeg inspirert å skrive ting mellom disse intervjuene som allerede hadde vært publisert, og tok mye utgangspunkt I bilder fra sånn album hjemme da, så klart. Og, men det som var litt interessant med det Motro-prosjektet I god stund, det var at jeg fikk sånne spørsmål om hvorvidt hun var ekte. Og det jo litt rart, siden hun jo så jordnær, sant? Ja, ok, hun var til kjøst noen år, men så ble hun gravid, og så ble hun husmor, og så har hun gjort ting som... Men det var et eller annet med den måten hun sverde på, at, som gjorde at folk lurte på om hun var ekte. Og da begynte jeg å undersøke litt nærmere. Og... Jeg ender vel opp I å tror jeg skjønner det slik at måten hun snakker på en sånn type stemme som kanskje ikke finnes nett nå. Fordi at hun var ikke opptatt av hvorvidt hun skulle på trykk, for hun rekner ikke med at noen hun kjente leste det. Og så var det jo det at jeg intervjuet henne, så hun var jo litt intim, men hun var aldri sånn på tilbudssiden og skulle liksom legge på eller vise hvor sympatisk hun var, eller hvor sympatisk jeg eller noe sånt. Hun var helt sånn Hun var så, ja, cut the crap og rett på sak, og så ikke noe sånn forstillelse. Og det litt uvant nå. Men sånn tror jeg, I hvert fall sånn som hun jeg kjenner ingen som har lest så mange bøker som hun, men hun har aldri anbefalt en titel. Hun går ikke rundt og anbefaler noen titler av alle bøker hun leser. Og hun har en haie, den fineste haiene bak huset. Hun har noen blomstre, det visste jeg jo nesten ikke knapt, men det kommer en gang hvert fjerde år, og det står selvsagt akkurat der de må stå. Men det ingen som kan se det, for det sånn midt, men hun kan stå der I fire dager og se det, før de blomstrer av. Og det så uvant I dag, at vi kan liksom nyte noen I en slags ensom nyting. Ikke engang en solnedgang med din kjære, kan du liksom, du må dele den også på et eller annet medium da. Jeg tenker det største komplimentet som vi kan gi hverandre I Odda da, der jeg kommer fra, det jo at, at noen så alminnelige. Ja, hun så alminnelig. Ja, men nå jo det. Denne Motro-karakteren jo på en måte noe annet enn en mor di. Det jo, eller hva tenker du? Det ikke... Jeg føler jo at jeg har blitt personlig mer kjent med henne gjennom dette prosjektet. Da. Og fått mye og kjent med hennes ungdom og barndom. Det jo veldig rart der at du... vakna opp en dag som litt over 30 og tenker, oi, har hun hatt et liv før meg? Det var litt sen bekjennelse. Det et eller annet. Det liksom ikke, uansett hvor logisk du vet det at du må ha hatt det, så ser du ikke før dine lille foreldre som, som unge. Da. Men kanskje vi får høre litt fra Motro, rett og slett. Jeg skal gjøre det da. Ja. Vi skulle jo til og med være på det norske teatret nå, vet du, I neste veke, så da gikk jo fløyten, vet du. Men ok, skal jeg ta et lite sånn, nærmest som om det på teatret, da? Ja, vi jo på et teaterhus, det må jo sies. Vi jo på Kornateatret, og... Framfører jeg inn I kamera, da. Og dette helt slutten på forestillingen, faktisk. Så dette jo ikke en krimforestilling, så det går fint an. Det kan allikevel komme den hvis vi kommer oss på vegen igjen, og det tror jeg vi gjør, kanskje, da, I neste år. Men I alle fall... Så går jeg inn I slutten da, og den slik at oppdrag Motro over. Men det ikke fullført. For det umulig.
Det så kolossalt mange gamle dager her I verden, at det ikke råd å få has på alle. Ikke engang alle motro sine gamle dager kan jeg rekne med å ha sikret meg. Hun har helt sikkert gjemt under noen. Eller, da vet jeg jo at hun har. Jeg har nå vært til stedet såpass mye. Og de dagene hun har gjemt vekk, skal hun få ha for seg selv. Og de historiene hun aldri trekte fram, skal få lia nøyaktig der hun lærer deg. Jeg har jo ikke fortalt alt om meg og mitt heller. Det skulle nett tatt seg ut. Ikke for det. Det helt sikkert de som mener at den skal komme med hele sanningen. Men her vil jeg snu på fliset og si at halve sanningen heldig massevis. Så lenge denne ene halvdelen sanning faktisk sant. Og I det perspektivet det sant at jeg digger motro. Av så mange grunner. Ikke minst den at når motro en dag går ut av denne verden, har hun sett etter seg et avtrykk som denne verden tåler. For motro har aldri kastet noe som fremleis virker. Og vi tror det kanskje ikke, men noe av det som var før kan faktisk komme til nytte I dag. Og da tenkte jeg litt ekstra på da jeg så igjen dette bildet. For det slår meg at dette bildet syner motro seg helt utrolig evne til å få ting til å vare. Volvoen varde I 33 år. Telefonen hun tek når jeg ringer henne den samme som hun hadde I 1967. Fargefjernsynet det eneste fjernsynet hun har hatt. Badevekta hun veg seg på I dag den samme som hun vog seg på da Kennedy var president. Og denne flotte blåkvite toppen hun har på seg her på fergekajen I Kvandal I 1973 brukte hun senest I fjor sommer. Når jeg sier dette, så kjenner jeg at jeg stolt og glad for at motro mor mi, og ikke en tilfeldig annen si. Det jo bare flaks slike ting, hvem som blir mor di, og vice versa. Selv sagt har jeg hatt mine perioder der jeg var sikker på at jeg var adoptert. Jeg tror motro tidvis har vært sikker på det samme. Og da ganske sterkt. If you find your sweetheart in the arms of a friend, that's when your heartaches begin. When dreams of a lifetime must all come to an end, that's when your heartache begins. Love is a thing you never can share. If you bring a friend up into your affair, that's the end of your sweetheart, that's the end of your friend, that's when your heartaches will begin. Nydelig altså. Sånn det noe sånn spredt applaus. Hva synes du det går, Marit?
det går greit. Altså, du var jo kjempeflink. Hæ? Ja, nei, men vi kan ikke begynne sånn. Vi begynner sånn evaluering. Ja, det var ikke deg, Maite. Synes... ja. Nei, det var... Jeg synes det går greit. Det ja. Ble bra. Ja. Ja. Og vi har jo lov til å snakke om... Håper det litt interessant, da, for deg som ser på. Sant? For det, at det jeg tror mange liker å høre om. Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Hva? Å høre hvordan andre jobber. Å oh, ja. Ja. Med ting. Og det fascinerer meg med deg. Nå kjenner vi jo hverandre litt. Og jeg har til og med vært på nært hold når du skulle skrive ferdig en roman. Og har jeg pitt litt rett når jeg har en følelse av at du virveler opp mye ting som, som er i omløp ellers også i livet ditt samtidig mens du skriver? Ja, ja, jeg tror, ja, det tror jeg rett. Jeg tror jeg kaster opp alt. Ja. Og så kanskje får jeg mulighet til å ta ned noe, da. Hvor tid skal hun sette seg ned og skrive den her slutten? Det jo veldig viktig, dette. Men så jeg deg på en måte sitte han i sengen om morgenen og litt utover dagen og sånn. Og da tenkte jeg, nå kanskje hun jobber nå. Ja, jeg jobber godt i senga, faktisk. Og det, akkurat da var vi jo i Berlin sammen, og ikke noe avbrudd av andre hverdagslige ting som barn eller andre ting som forstyrrer. Så det aller beste for meg jo rett og slett å kunne for eksempel jobbe litt sent, jobbe litt på senga før jeg sovner, og så kunne gå inn i søvnen da. Og så straks jeg våkner, ta tak i maskinen igjen og fortsette litt på det samme. Det et eller annet med det, det siste du gjør og det første du gjør etter søvn. At du holder et resonemang eller et eller annet. Ja. Så det en god... jeg snakket med han, forfatteren Jens Johansson. Han syntes det var noe, han syntes det var uverdig det der ja, sitte i senga og skrive. Altså, han skal stå opp, ja, og så skal han dusje og kle på seg skikkelig og sette seg ved skrivebord. Ja. Så det synes han var virkelig helt sånn... hvis du Murakami, så skal du også springe 3 mil. Ja, men jeg kan springe opp stolsen, altså. Ja. Det er jo bare bra. Ja. Men nei, jeg tror bare det handler om at der har jeg ro og er utkvilt, og jeg må for all del ikke spise den første økta. Men for all del? Nei, for da er det viktig å bare skrive så lenge du kan, og til sulten eventuelt tar en. Så en blir, det er det som stopper meg, da er første økt over. Jeg synes du jobber litt skjerpet på sulten mage. Ja. Men da kan jeg, ja, ok. Så rundt 11-12 da jeg pleier å bli sulten. Og da er det jo fint med en pause. Ja, men er det sånn at, ok, du skriver litt om det, men kan du vakne da midt på natten? Den hjernen har drevet på, og så, oh, ja, og så tenker du noen tanker som du synes det strålende midt på natten? Ja, men da, jeg tror ikke det så strålende tanker midt på natten, men jeg har hatt ganske store søvnproblemer, sånn at jeg har våknet mye om nettene, og da har jeg bare hatt en maskin, sånn at jeg kan... Jeg bruker den tiden til å skrive i stedet for å ligge og stirre opp i taket, for eksempel. Eller, så det, da bruker jeg heller den tiden, og så sovner jeg med fingeren på tastatur, og så våkner jeg med 400 R. Ja, det er veldig vanlig. Det er kjempebra. Men jeg er litt sånn at... jeg kan vakne en gang, og så føler jeg at jeg tenker ofte hvis jeg skal jobbe med noen program, eller vi skal ha opptak, for eksempel til dette språksjøver, da, så går det jo så mange ideer, eller ting jeg skal snakke med folk om, eller ting jeg skal si selv. Og så tenker jeg midt på natt masse. Og da har jeg en sånn der, når skal jeg stå opp og ta tak i disse tingene, og skrive dem ned? Er de verdt det, eller er de ikke verdt det? Så det er, jeg skal være ganske våken midt på natten for å stå opp. For det er veldig ofte at det ikke er verdt det, at det ikke er gode nok, de tankene som kommer om natten. Nei, nettopp. Men er det derfor du sitter i senga om morgenen? For du har jobbet i senga om morgenen. Ja, det var derfor det var så interessant å kjøre deg i den sengen jeg gjorde på seg. Ja, bare legge vekk alle bilder nå. Ja, ja. Og så, fordi at når vi har opptak med språksjøv, det er på tirsdager, da har jeg liksom 3 timer om
formiddagen. Og det de viktigaste 3 timene I hele denne veka. Og da, vi har hatt, hvis noen sånne her hantverkere eller noen har hatt en del med, det, med huset nå I siste, leiligheten, men det går ikke tirsdag, den heilag fra sånn 9:30 til 12. Ja. Da ligger jeg I senge og ordner hele programmet og øver det inn og tenker. Og der, liksom, I senge, da har liksom ikke dagen begynt ordentlig. Mm, mm. Og en kan unnskylde at den ikke tilgjengelig, på et eller annet vis. Mm. Og så ble jeg så glad når jeg var på Breit-museet, for det var en liten sånn omvisning, og da, hun kom til Breit, hun, Helene Wigel, mm. som var skuespiller og drev Berliner-ensemble. Mm. Hun var en sånn som jobbet I senge. Ja, nettopp. Jo, alt las manus, las replikker, gjorde alt administrativt I senge. Til og med hadde møte, sånn at de andre I teatret måtte komme inn på soverommet henne, og sitte rundt senge. Hun ja. Jobbet best I senge. Og så las jeg De urolige av mm. Linn Ullmann, og hun maler ut når mora skulle skrive en bok. Sånn biografi. Nei, det var ikke en biografi. Men hun skulle skrive en bok uansett. Og da lå mor I senga hele tiden og skrev. Og jobbet I alle fall. Liv. Ja, altså mor ja. Til Linn. Liv. Ja, Ullmann. Så da har jeg I alle fall, da det noen som ligger foran I løypa og viser at senga en god arbeidsplass. ja. Men det jo, jeg vet ikke, jeg tenker sånn som Frode Grytten, han har jo veldig sånn, han har jo sånn arkivsystem, veldig, veldig mye orden, tror jeg, og behov for å ordne ting når han skriver, I systemer og arkiver. For, veldig, for karakterer og slikt. Ja, det veldig fascinerende å høre på ham, for han lager seg jo et eget arkiv, for hver eneste karakter han holder på å skrive om, så har han en sånn egen mapp. Om hvem de hvordan de ser ut, så liten historie på hver og en av de. Da. Så det liksom forskjellige måter å skape orden I det kaoset som det tross alt å skrive. Da. For min metode, jeg har jo ikke noe, alt flyter, alt liksom veldig intuitivt og kaotisk og fryktelig vanskelig å finne ut av hva som poenget med det. Ja, ja, men jeg vet, på helt magisk vis, så plutselig en dag, når han har levd med det kaoset I 2 år, som regel tar det 2 år, så plutselig så det ferdig. Det helt fantastisk, du bare vet det. Du vet det ferdig? Ja, men du har jo jobbet kontinuerlig med det, og følt at alt flyter og sånn, og så plutselig det ferdig. Mm. Hva skjer når det ferdig? Da sender jeg til, Også, til redaktøren. Og så du helt ferdig? Eller leve bøkene mine? Nei, da, jeg gjør meg veldig ferdig med bøkene mine. Jeg vet aldri, husker ikke hvor ting står I bøken, så jeg blir veldig, veldig, gjør meg ferdig med det, altså. Sånn, ja, jeg husker jo, fordi at jeg snakker en del om bøkene etterpå, så det noe som fester seg. Det ok, vi tester Marit Eikemo I egne bøker, da. Hva heter hovedpersonen I Samtale Venter? Ja, det jo Elisabeth Brenner. Nei, altså, det jo litt for lett. Altså, sånn okay. Hovedpersoner, så vet jeg jo... Bra. Ja. Men, ja, men du da, har du sånn system, eller? Ikke, nei, jeg driver jo ikke med fiksjon, så jeg trenger jo ikke lage meg sånne arkiv over hvem de de jeg skal skrive om. De eksisterer jo som regel. Men jeg har mye på harddisk, ja. Mm. Jeg klarer ikke å kaste noe, jeg klarer ikke å kaste en versjon. Jeg har veldig sånne vanskelig for sånn versjonhantering. Altså når jeg har skrevet manus, så har jeg 14 versjoner. Og så legger jeg noe, har masse mapper som heter leftovers. For jeg tør ikke å kaste noe, så jeg har tenkt. Eller jeg må bare begynne å kaste meg, sånn digital kasting. Ja, for det som har vist seg, synes jeg, da, de gangene jeg har mistet, ødelagt en datamaskin, mistet noen manus, så virker det veldig fortvilende. Men når du skriver om igjen, så blir det nesten alltid bedre. Mener du? Ja. Så det må jeg ha litt tillit til. At det kan skje, men det gjør det blir bra likevel. Sier du det? Mm. Skal vi, det gøy? Kan ikke de snakke litt også? ja, altså, jeg bare tenkte på det du sa med å skrive om. Jeg husker Edvard Hoem hadde glemt laptopen sin på taket av bilen sin. Ja. Jeg har jobbet I mange, mange år med sånn Bjørnson-biografi, så jeg tror det... Ja. Jeg tror ikke han var så fornøyd akkurat der, men jeg tror han fikk tilbake, det var kanskje ikke Bjørnson-bok han jobbet med, men jeg tror ikke han var så veldig fornøyd akkurat da. Jeg tror det litt omdiskutert den teorien din. Ja, ok, ja, nei da, men... men ja, det var I hvert fall en liten anekdote da. Ja. Men arbeidsmetoder da, det jo et par å synge sammen. Ja, altså... Er det sunt I lengden? Ja, både og.
Men det är ju fint att vara musikalsk I lag då. Ja. Det var Så länge du får bestämma. Det ja, det är så. Nej. Som du hörde det en del där till. Jag fick grav I det. Det ska ju gå över. Men du kallar på Var på detta punkt vi skulle jodla. Det, jag ska man jodla lite. Du, kan du tänka dig att bli med på en jodlelåt, Linda? Ja, så Marit, hun jo best på å jodle vatten. Så jeg får vel tre til. Ja. Men det var her, sant? Beklager dette, altså, men nå... ok, for vi skal ha litt om jodling, for det jo virkelig et spesial for både deg og duetten, egentlig. Ja. Ja. Ok, jeg kan jo bare en jodlelåt, og det av en veldig berømt dame som jeg holder høyt. Som egentlig var også en strålende jazz-sangerinne da, men I Norge og Sverige ble hun mest kjent for jodlelåten. Skal jeg begynne da, på en måte? Ja, du begynner. Ja. Ok. Sitt hjem Ja, vent litt Så kommer den frem Ja, det kjempeflott. Men jeg lurer jo litt på hva det liksom. Hva slags, hvor det kommer fra? Det en veksling mellom bryststemme og falsett. Det oppstod flere plasser I verden. Jeg synes jeg hører en baby som skriker, og så kanskje du nødt til å sjekke. ja, så det jo en teknikk, veldig særegen teknikk, som sagt har oppstått flere plasser rundt omkring I verden, men mest kjent for den fra den sveitsiske jodlingen. Da. Ja. Altså, jeg hadde det jeg sier, at det var egentlig for å gi beskjed langt av gårde. Ja, absolutt. Det var en type kommunikasjon. I hvert fall en teori I Sveits, da, der at du kvinnen I huset hun lagde mat og så jodla hun ned eller opp alt ettersom I terrenget og så fikk hun da svar da av mannen da som jodla tilbake jeg snart ferdig med slottet og så kommer jeg opp og et middag så det blir sagt at det oppstod som en slags form for kommunikasjon men det jo mange andre teorier blant annet at musikken gjenspeiler landskapet det oppstod I og vi har jo på en måte jodling I det passer godt I Alpene og det passer godt I Romsdal, Norges Tirol, som kjent for sine høye fjell. Da. Så det I hvert fall noen par teorier der. Da. Ja. For du har jo utviklet den teknikken da. Ja. Så, det har jeg. Ja, virkelig. Kan du vise litt sånn hva det heter når en virkelig tar jodlingen helt ut?
Ja, jeg kan, det finns ju många typer av jodling då. Du har en sån amerikansk form för jodling, så lite enklare då, som så lite mer sån bluesaktig. Men i Tyrol så är det lite mer sån, i hvert fall i Bayern så är det också en sån show off typ jodling då, där de omgör visste det fram då, skillsteinen då. Och då kan det uppstå väldigt mycket olika arter då, så vi kan pröva på en typ då. Men det må være dritvanskelig. Ja, altså, det en sånn skill som du lærer deg etter hvert. Det liksom jonglering eller enhjulssykling eller et eller annet sånt. Du, etter hvert så kan det, så er det jo ikke stress, egentlig. Du, men det sånn, for at sånn country-jodling, det også veldig stilig. Mm. Har ikke du et sånn amerikansk forbilde? Jeg er veldig glad i Jimmy Rogers og Hank Williams, blant annet. Ja. Så, som litt mer rolig. Vil du høre et utdrag? Ja, jeg vil da. Vi vil jo det. Han, I got a feeling called the blues, oh Lord, since my baby said goodbye. Lord, I don't know what I'll do. All I do is sit inside, oh Lord. The last long day, she said goodbye. Well, Lord, I thought I would cry. She'll do me, she'll do you. She got the kind of loving. Lord, I love to hear her when she calls me sweet daddy. Such a beautiful dream. I hate to think it's all over. I lost my heart, it seems. I've grown so used to you somehow. But I'm nobody's sugar daddy now. And I'm a lonesome. I got the lovesick blues. Ja, og så videre og så videre. Jeg bare har en liten sånn hemmelighet om Bjørn, for jeg har jo vært hjemme, og da viste han meg veldig stolt fram krystallfigursamlingen sin. Denne pittesmå krystallfigurer av dvergene i Snøhvit og dvergene. Kan du si litt om, for det har vel litt med den jodleinteressen din å gjøre. Ja, de siste årene så har jeg frekventert Østerrike og Alpene mer og mer, på grunn av at jeg har på å promotere noe som heter jodelvasser, en drink. Og i den forbindelse jeg havnet en del handling på Swarovski krystall, som har krystallfigurer av de små dvergene i Snøhvit og Sydvergene. Så av ren sentimentalitet så har jeg kjøpt, gått innkjøp av noen få dverger da. Det er nok så dyr, jeg synes jeg råd til alle dvergene. Men Snøhvit og Sydvergene er i hvert fall min... Mitt første møte med jodling da. Det er noe, hvis vi setter den Disney-kavalkaden på julaften, så er det den der Hva tema, nå når vi skal sitte her og snakke, du har et sånt tema du hadde veldig lyst til å snakke om, Marit. Ja, eller vi, jeg hadde bare lyst fordi at siden det, vi hadde det litt friskt i minnet da, siden vi, det var vel noe av det siste vi gjorde før disse landene nedover Europa stengte ned, var at vi var i Berlin på, sammen, rett før, i mars, og da var vi jo på en veldig fin utstilling sammen. Ja. Jeg tok et bilde av et bilde på en måte, sant? Men vi så jo at Linda McCartney skulle ha utstilling på America House. Og selv om hun ikke kan komme seg dit der nå, så går han og gjenforteller litt av denne utstillingen. For den gjorde veldig sånn inntrykk på oss.
Och det var polaroidbilder och jag vet inte om detta är möjligt att se, men det var hur många polaroidbilder var det? Det var helt hemningslöst. Ja, det var väldigt många. Jag tror det var över 200, jag tror det var närmare 250 polaroidbilder sånt så det där som ju är ja, det är ju ett slags som pre-Instagram univers. Ja. Det var som en dagbok, en polaroid-dagbok. Ja, ja. Och det var inblick alltså i ett vardagsliv. Och vad var det som gjorde så intryck på oss och på dig? Nej, ja, ja, det var, jag vet inte, men det var säkert både kombination av omfang, att det var så många av bilderna och det var ju en väldigt, väldigt personlig och intim utställning. Så du får ju väldigt inblick i detta vardagslivet och kanske väldigt sån djup kärlekshistoria som manifester eller så kommit uttryck i det vardagsliga i detaljerna i dessa bilderna. Ja. Ja, nej det är aldrig så lätt att se kanske för det var ju inte stor konst liksom kanske var och en av dessa bilderna men jag tror det var nog med intimiteten i det att du blev mer och mer på en måte sugd in i den intimiteten då. För det så att här är Paul McCartney pussar tänderna. Men så nästa bild är Paul McCartney och Ringo Starr. Det liksom nu kommer det största som var i popkulturen. Men så hällde hon en plakat och så är det katten där. Jag blev väldigt glad i detta för det visade att Paul McCartney hade en rasacykel på gården i Skottland. Det lika gång. Men du säger att det inte är kunst. Varför är det inte kunst då? Nej, men alltså det är inte liksom bilderna står ju inte för sig själv så våldsamt ut. Syns jag. Det gör det inte, men det är väldigt, väldigt intressant dokumentation av kanske den enkelt person i världen som har haft störst inflytelse på pophistorien. Alltså en helt fabelaktig låtskrivare och samtidigt lite kedlig typ, kanske. Men det är nog med begeistringen för normaliteten då, jag tror jag och ja, som sagt ett eller annat nog med väldigt sån en jevnbyrdighet som kom till uttryck mellan ho som fotografer alltså Linda och Paul att det är två jevnbyrdiga. Eller kan jag få mer och mer att gå på sån fotoutställningar. Blir du inspirerad till att skriva något när du ser bilder? Ja, jag kan bli väldigt inspirerad. Det är ju nog med det löfte att det, ting du ser eller upplever kan lyfta dig ut av få dig på andra tankar. Alltså det ger dig associationer och inspiration. Alltså så det är klart det är lika jättegott att gå på utställningar. Mm. Och jag tänker också när vi har sett Motro, de som har sett föreställningen, ni ser det som är liksom uppsiktsväckande faktiskt men först är ju att du har en enormt stor fotoförståelse. Det och du har en väldigt stor fotointresse så det är lurt lite på vad betyder foto för dig liksom i din ja. Ja, det är ju intressant för att då jag började som journalist så var jag så våldsamt begeistrad för radio. Det tror jag skulle börja skriva. Jag gick på journalisterskolan, hade aldrig varit borta i radio eller tv för. Så hade jag ett radiokurs. Och där, jag blev helt frälst alltså. Och det var inte för att jag likte så gott att höra min egen stämma faktiskt. För att de första inslagen jag gjorde så hade jag inte stämma mig på. Jag hade bara sån montage av lyd och andra som snackade och sånt. Men jag tror det var så överväldande vad bilder lyd kunde skapa. Alltså där du bringer fram en lyd och säger en ting så kan det bringa dig helt till andra platser på planeten omtrent mens du sitter i ett tört studio. Och det tror jag blev väldigt begeistrad för. Så jag trodde aldrig jag skulle driva med något annat än radio. Att det var där liksom bilderna var. Va? Men så började jag med fjärrsyn. Och där så blev väldigt intressant att pröva få till i fjärrsyn. Det var att för där kan ju bilderna drepa bilderna på matte. Sant? Jag går längs stranden och så små du har bilder av en strand. Och därmed så blir det den stranden du visar där. Du får inte den flykten i fantasien jag folk till att tänka sig egen strand när du bara säger eller lägger ljuden av bölgene. Så där så kunde föra bildet till att förändra sig. Det blev väldigt intressant för mig att en text till ett bilde kunde göra att ett bilde blev något mer. Att det konkreta bildet blev till en fantasi. Mm. Så där jag vet inte, jag tror inte jag klarade att formulera på den tiden, men så
etter hvert så har jeg formulert det litt mer. Og når jeg drev med den oppdrag motro da, så er alle tekstene som er mellom intervjuene, de ble skrevet etter at jeg hadde funnet et bilde hjemme ja. I albumet på en måte. Nettopp, ja. Så det var ingenting som ble skrevet før, det var liksom bildene som inspirerte et en eller annen tekst. Og typisk sånn, så kunne vi, veldig skoj var jo disse her bildene av at, at du har et veldig trist bilde, eller det jo ikke trist, for at, det jo faktisk en dåp, men når du begynner å kalle dette for en gledens dag, ja. Med en gang så utvider det bildet seg, ikke sant? Og et bilde, totalbilde, langt ifra, sånn typisk sånn som dette her, jeg vet ikke om du ser det, sant? Det en sånn klassisk bilde, der ingen ser hvem som på bildet, men flaggstongen i alle fall med. Og hvis du begynner teksten på et sånt bilde, da, sant? Sånn, her har fotografen uten tvil vært mer interessert i å få med hele flaggstongen enn at personene på billetet skal komme tydelig fram. Og så kan en jo gå videre og tenke at det jo et blinkskott, det jo et symbolsk blinkskott. For det jo akkurat det 17. mai handler om. At du skal sette flagget foran dine nærmeste, sette landet høyere og så videre. Så det så skoj med sånne bilder som her, sånne totale og konkrete, for da kan du ja, jo mer kan du på en måte ta tak i det som en kommentator da. Så da merker jeg at jeg liker mer og mer. Og jeg fant en sånn liten filmsnutt som onkel min hadde tatt i en dåpen. Der en panorering da, og så viste det seg at der sitter jo bestefar min og bestemor min og 3-4 onkler og tanter i den vettle sofaen. Og når du legger på en tekst, så kan det bli mer sprøtt på sett og vis. At det var en sånn filosofering om hva forskjellen mellom notid og sitid. En forskjell er jo at i notid er jo sofaene mye større enn i sitid. Men i sitt og så begynner liksom filmen, så fikk jeg liksom plass til flere i deg. Og da blir alle sitt opp i den der sofaen, så har jeg trykt sånn og så inn i den der. Så blir det veldig komisk, og det gjør at du begynner å tenke på dine egne familier og sånn. Jeg merker i hvert fall at folk har en sånn veldig glede av å få forsterke de konkrete bildene med en liten tekst. Eller at det utløser fantasi, da. Tenkte faktisk på det med fotografen sin tilstedeværelse, betydningen av tilstedeværelsen, altså hva det har å si for bildet faktisk. Tenkte jo litt på det i forhold til det, Linda McCartney, faktisk den, hvordan du med på å forme motivene med måten du selv til stede for de du tar bilder av da. Det synes jeg jo veldig interessant, for eksempel du vet Oddleiv Apneset, fotografen, tidligere Bergens Tidende fotografen, en fantastisk fotograf, han sier det jo at han bare tar bilder av konger og dronninger, for eksempel, og det jo veldig, han tar jo veldig sånn majestetiske bilder, folk som stolte til stede i øyeblikkene. Alle har noen sånn... Sterk, ja, litt... Så det veldig... Og kanskje er det også, var det det som grep meg, tenkte jeg jo med den Linda McCartney-utstillingen, nettopp, er det noe med det der, at du der, i det øyeblikket, til stede i ditt eget liv? At det kanskje var noe, en følelse av det at du... Du tar bildet akkurat der når det skjer. Og så gir det en følelse av tilstedeværelse. Men kan en oppnå det i dag? Med måten vi tar bildet på i dag? Ja, det tror jeg. Tenker du at det mer poserende nå, eller? At det gjør det vanskelig? At vi poserer mer nå? Det er kanskje min i tiden med ikke orker lenger å posere, da. At nå tek meg av alt mulig, eller? Ja, det kan godt være. Tenkte det jo, noe med det med han Paul McCartney som jeg la merke til der også, at han er jo et popgeni, sant, og har gjort alt mulig, men kanskje han var jo ikke noen posør på noen av disse bildene. Han liksom likte masse og gjorde masse, men han poserte aldri, på sett og vis. Så kanskje det litt sånn fortrøstende, på sett og vis, at store, store kunstnere, hvis de bare er store nok, så trenger de ikke posere, kanskje, eller? Kan det være en fin overgang til musikk? Kan vi få noe musikk?
Hva tror vi, Marit? Skal vi ta pictures from a plane eller Hiroshima, mon amour? Det jo veldig fint å få høre fra den platen din, Bjørn. Du har jo kommet med soloplater nå i høst. Kanskje vi skal ta den? Hiroshima? Hiroshima, ja. Ja. Prøv den, da. Du synger den? Back to some town I once knew. Headlights flicker through snow and winter blue, and the Christmas trees are cast out on the street. A broken star lies shattered on the concrete. It all goes blank as a rise from my window seat. The engine is wailing as I stagger on my feet. And the bell chimes, but I can't hear. It's fate. Sus goes to heaven, taillights disappear. I go to your place, and you're not there. You used to be so easy to find. Your hair would flow and your eyes they would shine, and the lights in cinema rays would make us blind, and your lips moved along whispering her lines. Where he sang and I run through my mind. Vi klapper. Dette her altså Eikmo Øyde strøm med seg bort. Det kan jo være med slik strømming at folk hopper litt ut og inn, sant? Og kanskje noen nett nå har hoppet inn i dette. Og ja, det var egentlig utilsiktet, men det var jo nettopp det. Ja, sant? Vi har jo hoppet i det, uten å vite helt hva dette innebærer, men vi hoppet i det. Vi tok sats for en time siden, og vi er vel midt i svevet nå. Vi aner vel egentlig ikke helt hvordan nedslaget skal bli. Og slik hele språket vårt bygd opp av hopp-metaforer, og det hopp. For at av en eller annen mystisk grunn, så alle i dette rommet, så vidt jeg vet, opptatt av hopping på en eller annen måte. På en eller annen måte. Og du har jo skrevet helt essay om en hoppbakke, Marit. Ja, jeg er opptatt av ruiner, da. Ja. Så jeg skrev en bok som heter Samtidsruiner. Og blant annet synes jeg det var interessant at det så mye ruiner av hoppbakker i dette landet, da. Så det jo selvfølgelig, det jo noe dragende med hoppbakken som bygning. En stor konstruksjon, og så det alt det som... altså dette sveve, altså det som... Alt det symboliserer på en måte. Ja. Ja. Hvorfor er det, tror du, at det er så mye ruiner av hoppbakker i landet? For vi har jo en faktisk her oppe i Bergen også. I Bergensfjellet, og her er hvor mange, og det fascinerer nesten meg allermest, at i en by som Bergen, med 250 regndager, så fann han også ut på 30-tallet da Hoppelgo var som aller største, at nei, vi også vil ha hoppbakker. Vi kan ikke hoppe, men vi må i hvert fall ha hoppbakker. Så det ble jo bygd masse hoppbakker i Bergensområdet også.
Og når en kommer gående opp Talbødalen, og på vei mot Rundemann, eller en har gått over fløyen, eller ja, I hvert fall opp på Rundemann da, sant? Og så kommer en bak der, så ser en jo, hvis en snur seg og ser, så ser en jo, der ligger en ruin av en hoppbakke der, og Bergensbakken. Mm. Så var jo, åpnet I 2030, og helt super risikofullt å hoppe I, altså, for det knallhøyt hopp, så det var ikke snakk om å fylle bakken, det sykt lukte, og det var jo alltid en masse vind, og kanskje var det snø når du landet, sant? Det var helt vilt, så jeg har jo snakket med en som hoppet der I gang, Dag heter han, og han sa, jo, vi kjørte jo der oppe skal, vet du, vi kjørte skal, og det var tisseflekker overalt, og han hadde gjort ett hopp, og det var liksom manndomsprøven, sant? Men det en veldig god historie, dette. Men han var jo bare I 10 år, da skjønte de, nei, de hadde jo nesten ikke fått avvirket eneste regn. Men en gang I 2030 så kom altså Birger Ruud, hoppet der, før bakken var innvikt. Han sa, det 15 centimeter I morgen, så kommer jeg å hoppe. Og 10.000 folk gikk opp til den bakken på spekulasjon. spekulasjon. Og han hoppte. Og han skal ha uttalt at dette den beste bakken jeg har hoppet I, etter OL-bakken. Altså I Garmisch-Partenkirchen, der han hadde vunnet året før. Ja, ja, ja. Så det en god historie. Men den bakken kjenner jo veldig, veldig få da. Men den bakken som du har skrevet om jo et, var jo et litt sånn ikonisk hopp. Skuibakken ja, I ja. Bærum. Ja. Ja. Mm. Og så det jo sånn med essay, at når en skriver essay så tar han en ganske mange sånne sidespor da. For det var jo et uttrykk du ikke nevnte I sted, og det var jo dette med å hoppe etter Wirkola, som jo veldig kjent fra. Jeg kommer litt tilbake til det I dette essayet, men jeg bare lurte på om du, for du vet jo opphavet til uttrykket. Jeg faktisk det. Ja. Og lenge trodde jeg at det var en østtysker som hadde kommet med det. Jeg tror han heter Dieter, når jeg glemte etternavnet, men I alle fall I 2010 så måtte hele hoppe etter Wirkola-historien revideres. For langt inne I NRK-arkivene så grov en fram et opptak fra NM I Skuibakken. Ja. I 65, tror jeg var. Eller 66. Og der det denne sidekommentatoren som han var da, Torbjørn Uggeseth, som sitter og kommenterer. Ja, det denne Uggeseth. Som, det denne ja, som jeg vet, ja. Han ble jo og Uggeseth etter hvert, sant? På grunn av motstand mot jentehopping. Men I alle fall, da var han sidekommentator, så kommer en annen stor hopper etter at Wirkola hopper. Da kommer Toralf Engan, som han var jo kjempegod. Men så sier da Torbjørn Uggeseth, ikke en gang for Engan det moro å hoppe etter Wirkola. Så der ble det skapt. Det der det kommer fra, ja. Og det har gått inn I språket, så det, så det held. Men jeg vet jo litt... Hvorfor altså Wirkola var så god da? Okay, så det har jeg skrevet litt om I dette, så jeg tenkte jeg skulle lese pitt litt hvis det greit. Ja. Det greit, det jo ditt jobb. ja, hvorfor hva det som gjør at noen uansett blir bedre enn andre? Hvorfor vann Bjørn Wirkola? Hva hadde han som de andre ikke hadde? Konkurrentene trente vel like mye og var vel noenlunde like sterke og spenstige? Dette har folk lurt på før. For å komme nærmere et svar ble det I si tid gjort et eksperiment. En undersøking ble utført av Arbeidsforskningsinstituttet I Oslo sammen med Vekebladet Aktuell under treninga til hopperen. Bjørn Wirkola og Lars Grini fikk radiosendere på brystet, 2 elektroder ble festet til kroppen og en mottaker kunne registrere pulsen under ulike faser av et hopp. Bare en gang var Grini sin puls lågere enn Wirkola sin, og det var akkurat da de stod på toppen av bakken. Og det hang sammen med at Grini hadde en lågere kvilepuls, altså skulle pulsen hans være lågere under helt vanlige forhold. Det var den også da de gjorde seg klare til å hoppe. Wirkola hadde en puls på 145, og konkurrenten 136. Så begynte det å skje ting. Grini sine pulslag steig og steig, Jo mer han nærmer seg hoppkanten, fra 136 til 157. Men med Wirkola så var det tvert om. Han ble roligere og roligere jo nærmere han kom hoppet. Pulsen hans gikk fra 145 til 136, det vil si at Wirkola hadde samme puls på hoppkanten som Grini hadde på stillaset. Og midt I svevet ble slagfrekvensen høyere for begge.
Virkola 143 og Grini 165, og i nedslaget høvesvis 155 og 173. Er det dette som er løgndommen? Er det dette som er mot? At du er så trygg på det du gjør at pulsen fell når du kommer til point of no return? Er det dette som skiler de store krigerne fra vanlige folk? Ikke bare stå der, men hopp. Ikke bare hopp heller, du må mene det. Dette er ikke noe tull, du må forstå alvoret. Du må vite at døden er like under skia dine, og likevel, eller kanskje nettopp derfor, sett ut for. Drit i døden. Ta tunge ting lett, og lette ting tungt. Hoppsang! En sang fra Tomrefjord. På 90-tallet så var en kar som var ekstremt glad i skihopp, og hele hans følelsesliv ja, ble preget av dette her. Og han, det var spesielt under OL på Lillehammer, han var mest begeistret, og da var det, han var veldig glad i Espen Bredesen, og mislikte veldig Jens Weisflog da. Så den sang om han, denne mannen i Tomrefjord. Weisflog var en forunderlig kar, en skihoppa nede fra Europa. Noen sa han var sjølgårdar, andre sa han var dopa. Weisflog viste fingeren på Lillehammer under OL for over 20 år siden. Far min så det på fjernsynet, siden han vore full hele tiden. Alle født til å døde, noen trenger noe å tru på. Noen har sølvskjermen, andre har kniven på strupå. Weisflog vant i stor bakke og viste fingeren på festen. Far min knuste TV-en på puben og sovna i fylle av resten. Godt mulig tyskeren hoppa lengst, men han landa faen ikke med stil. Skrek faderen ut gjennom vindauget fra bak setet av en politibil. Alle født til å døde, noen trenger noe å tru på. Noen har sølvskjermen, andre har kniven på strupa. Berlinmuren er for lengst revet ned, og jernteppet er kun et minne. Weisflog er fri, fly dit en vel, mens far min set bura inne. Weisflog hoppa over kanten og gjeng som en konge på jord. Far min gikk over streken og ligg på botten tå Tomrefjord. Alle født til å døde, men noen treng noe å tru på. Noen har sølvskjermen, andre er kniven på strupå. Du, Marit, vi driver her og strømmer oss bort, og det er sånn ordspill. Men er det mange som vil ha mer sex i bøkene dine, for eksempel? Nei, det tror ikke jeg. Det er mer enn nok sex. Er det det? Ja. Det er mye sex i... Det er nok. Det er nok? Ja, tror jeg. Men må alle sånne skjønnlitterære bøker ha litt sånt?
Nei, altså, det må de selvfølgelig ikke, men det jo en ofte en situasjon som viser kanskje litt sånn maktforhold mellom folk. Sånn, for jeg skriver jo ikke sånn erotisk type litteratur, eller... Jeg sier ikke det. Ja. Du har jo nettopp kommet ut med en novellesamling. Eller novellekrans, så du understreker at det Mm. Som betyr at? Som betyr at det henger sammen. Altså, det, fortellingene går liksom litt i hverandre. Mm. Noen karakterer dukker litt opp her og der. Hardanger. Ja. Eller ja. Hardanger. Ja. Ja. For det, har du en favoritt der? Innenfor meg sånn vovet... Vovet, den vovne... Ja, altså, jeg har jo... jeg hadde... Gå rundt greiten. Ja, nei, altså, jeg hadde... Det en av dronning Sonja sine favorittstier. Er jo faktisk en sti, veldig flott panorama utsiktssti fra Kinstavik til Lofthus. Og den heter Dronningstien, den oppkalt etter henne. Og der hadde jeg lyst til at det skulle liksom skje noe litt lyssky virksomheter. Litt. Hvorfor det? Jeg vet ikke, det jo noe med å på en måte dra ned hele det nasjonale prosjektet litt da. Hvorfor det? Jo, for det kan, det kan jo bli for fint også. Hvis du har gått den stien, så skjønner du. Det kan være noe som søler til den stien, da. Jo, det var to grunneier som følte at i denne novellen som jeg har kalt for dronningstier, så er det da to grunneier som har fått høre at dronninger kommer litt tidlig i år og skal gå den stien, for hun går den jo mange ganger i året. Og så tenker de at de må gå opp stien før hun kommer for å sjekke at det ikke er for mye fenner, at ikke hun skal bli blaut når hun går over. Sånn, så det, de går to grunneier. Nei, jeg vet ikke hvem det altså. Men to grunner, ja. Går opp der og ender da med å ha seg i lyngen. To mannlige grunner, ja. To mannlige grunner, ja. Altså, så, det er et samkjønnet opplegg, dette. Ja, så det min første homoerotiske tekst, da. Men det var ikke det jeg hadde liksom tenkt, men jeg ble veldig inspirert av en god venn av meg fra Lofthus, som har skrevet... Nei, som hadde utstillingen Ølbollerim, en billedkunstner. Ja. Lars Koff Lofthus heter han. Og når jeg så den utstillingen, disse, som handler om disse her liksom røslige haringene som sitter og smaker på øl etter at de har lagd, altså disse oppskåkene, som en sånn tradisjon i Hardanger, da man har lagd øl, så inviterer naboene og alle smaker på øl og drikker av øl og sende disse ølbollene rundt da. Og i det så fant han en veldig sånn liksom erotisk glada situasjon som, og en tradisjon som ikke har vært så veldig mye fremme i Hardangersågaen. Nei, for å si det mildt, vil jeg si. Ja. Så sånn gikk jo det på en måte at jeg hadde lyst, ja, at det ble en homoerotisk tekst. Og når de har hatt seg i lyngen, da, så har han ene av de begynner å nynne på Whitney Houston, og det er heller ikke tilfeldig. Fordi at jeg hadde hørt, ja, også Britt og Bjørn har en utrolig nydelig versjon av I Wanna Dance With Somebody. Mm. Så det er litt sånn hommage til dere to da, ja. At han gjør det. Og Whitney Houston var jo et sånt homse-ikon da, ja. Må man si. Mm. Nå skal vi skal avslutte med Whitney Houston, skal ikke vi det? Ja, hvis ikke vi skal avslutte med noe, en salme faktisk helt til slutt, men det kan vi se. Jeg ville bare forsikre meg om at skal ikke vi få høre litt fra denne homo-novello? Nei, jeg tror ikke det blir for voldsomt, men vi kan høre på det sangen i stedet for. Ja, det kan vi gjøre. Unnskyld. Whitney. Ja. Strikes upon the hour and the sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. A
done right up till now. It's the light of day that shows me how. But when the night falls, my lonely heart calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yes, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. I've been in love and lost my senses, spinning through the town. Sooner or later the fever ends and I wind up feeling down. I need a man who'll take a chance for a love that burns hard enough to last. So when the night falls, my lonely heart calls. And oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yes, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yes, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Somebody who, somebody who, somebody who loves me. Now somebody to, somebody to, to hold me in his arms. I need a man who'd take a chance on a love that burns hard enough to last. So when the night falls, my lonely heart calls. And oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yes, I wanna dance with somebody. Now with somebody who loves me. I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yes, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. With somebody who loves me. With somebody who loves me. Tusen takk, altså. Fy søren, det var fint. Marit, ja? Du ville slutte med salme. Ja, jeg hadde glemt det. Du hadde glemt det, ja, men det er jo litt viktig at vi snakker om, synes jeg, nå. Ja. Fordi at vi er jo også i en tid der folk trenger trøst, rett og slett. Og en trenger kanskje å føle en form for fellesskap, som går litt utover heimen. Og gjerne at den i kontakt med noe større. Da. Altså, den følelsen trenger man jo ikke være religiøs for å lengte etter. Da. Nei. Så ja, altså, synes jeg det er interessant. Salmer. Jeg har skrevet litt om salmer også. Ja, sier du det? Ja. Men jeg vet det. Det er der vi skulle lese, for det at... Ja, det... I den ene ja. Romanen min så har jeg skrevet om denne mora Agnes, som vi snakket om tidligere, som ikke skjønner helt kodene i samfunnet. Så hun går jo på date med en organist, altså, mens han spiller i en gravferd, så sitter hun oppe, og det er deres date, da. Og der pågår det en liten samtale om akkurat dette med salmer, så jeg tenkte jeg hadde lyst til å lese. Når blir en sång en salme, spurte jeg. Det er et godt spørsmål. Det har noe med hvordan folk bruker sången, ja, og innholdet i sången. Veldig mange tenker at dersom en sång har et åndelig budskap, så da er det en salme, sa Arnfinn. Hva tenker du?
Nei, det finns en definition som jeg pleier å referere til, og det at en sång blir en salme hvis det har en utstrekt hand inn til menneskers sine liv. Ikke det flott? Jeg tror det noe der, når salmeorda setter ord på livets ulike situasjoner, sa han. Og når vi nå har snakket om dette, så var det ingenting jeg ikke syntes jeg kunne spørre han om. Jeg spurte hva for en salme han ville ha i sin egen gravferd. Nei, men det kommer ikke jeg til å legge med noe føring på, sa han. Han samlet sammen notene sine og la dem i en fin bunke i dokumentmappa si. Det ikke få ganger jeg har fått beskjed fra den døde om å spille A Whiter Shade of Pale, for å si det sånn. Han himlet med øynene og gjorde et vennlig tegn til at vi måtte gå. Men det vel fint når sång betyr noe for den døde, sa jeg. Ingenting betyr noe for den døde, sa han kontant. Vi ruslet sammen ut av kapellet og inn i sollyset, og der ute tente han seg en ny rulling, så han tok et drag og myste mot sola. Jeg synes det en uting at folk skal drive på slik og planlegge sin egen gravferd for sine nærmeste, sa han. Kan de ikke få sørge som de vil? Hvis den døde har bestemt at de skal synge «Always look on the bright side of life» i sin egen gravferd, så jo det et ganske sterkt signal til de etterlatende om hvordan de skal ta det. Kunne ikke falle meg inn og gi instrukser fra den tida da jeg fremdeles levde, slik at gravferden ble et slags framhold av mine kjensler i møte med det absolutte. Han stoppet og røykte det siste trekket av rullingsen uten å si noe, og etterpå slepte han sneipen ned på bakken og moset den med skoene før han plukket den opp og kastet den inn i en busk. «Det ikke jeg som skal sørge i gravferden mi», sa han. «De som sørger må få gjøre som de vil når jeg borte». Vi gikk videre mens dokumentmappen hans svinget muntert frem og tilbake mellom oss. Det ingen grenser for hva en stakkars organist må spille nå til dags. Forever Young en gjenganger. Og den forferdelige Liverpool-songen der fotballfansen har tatt plassen til Gud, «You'll always walk alone», «You'll never walk alone». Folk stemmer i og synger full hals. Han rister på hodet og så på meg og lo. Men ingenting slår ho dama som hadde gitt beskjed til en solist om å framføre den der Carly Simon-klassikeren. «Hvordan den?» Arnfinn så forskrekket på meg. «Du så ung?» Han begynte å nynne for å finne tonen, og så sång han det første verset. «You're so vain. You probably think this song is about you, don't you?» Det står litt bildene her. Dere har jo, du har jo et eget salmekollektiv. Det heter en salme du har sett, Tomra Pjolter og Salmesangforening. Ja, som kommer den. Spille litt i påsk og noen påskekonserter med det prosjektet. Men uansett, jeg kan ta en salme som jeg bruker å synge derifra. Skulle ikke Åse Britt være med? Åse Britt skulle egentlig være med, men babyen begynte å gråte. Så jeg kan prøve den. Den heter «Eg framann», kanskje Åse Britt kommer etter hvert. En gammel folketone fra enten Setesdal eller Telemark. Jeg litt usikker. Jeg framann, jeg en pilgrim, bare i kveldstund, bare i kveldstund der jeg har. Steng ikke døra, for jeg vil følge Guds folk til strid over berg og bylja. Jeg framann, jeg en pilgrim, bare i kveldstund, bare i kveldstund der jeg her. Nei, jeg lengter, nei, jeg lengter til Guds stad. Der slukker sorger, der tørkes tårer, der ingen meier blir lagt du på bordet. Jorda gøy.
den ro jeg søker. Nei, jeg lengter. Nei, jeg lengter til Guds dag. Slutten. Vi gjør jo det. Strømming. Vi har fått strupesong. Nå en baby som grin. Ja. Men det, vi må jo bare høre litt, pittelitt helt på slutten, dette med strupesong. Ja. For hvordan gjør du egentlig? Du må ta deg av barnet også, du. Ja. Takk for meg. Tusen takk. Kan ikke du bare forklare hvordan du gjør? Hvordan du strupesong? Ja. Jeg kan egentlig ikke gjøre det. Jeg ikke helt sikker hva som foregår, egentlig. Jeg så nettopp at det kom en video som også la ut, for jeg er med en del sånne grupper på Facebook, strupesanggrupper da. Noen forskere i USA som nettopp funnet ut hvordan en strupesyng da. Men jeg fikk aldri sett den videoen. Nei, du vet ikke. Så jeg vet ikke. Nei. Men altså, det er noe med at du prøver å... Det er noe med måten du bruker... munnen på, og stilling av munnen, nase. Du prøver å lage laks, det er nok som kaller seg det, falske stemmebander bak i halsen. Og du har jo for eksempel tilfeldighet, så det er oppstått rundt omkring. Sånn som, men i all hovedsak så er det fra Mongolia og Tuva, Sør-Sibir. Men det er jo sånn som Louis Armstrong, han måtte bruke den teknikken for å kunne... kommunisere med folk. Angivelig så mistet han stemmen på et tidlig tidspunkt, og da begynte han å, når han skulle snakke med folk, da, så brukte han de falske stemmebåndene for å skape en lyd som kunne gjøres forstått. Da. Og derfor fjerde han I see trees of green, red roses too, I see them bloom for you and me, and I think to myself, what a wonderful Veldig bra. Nei, det var en voldsomt fin... Det var en veldig fin... Wonderful world. Wonderful, jeg var litt optimistisk også da, å gå ut på. Ja, i hvert fall når vi begynte med Do, Don't They Know It's The End Of The World, så er det veldig fint å samle trådene til slutt. Kan få lov å, vi skal snart gi oss, vi må få lov å takke Nynorsk Kultursentrum og Bergen kommune som har gjort det mulig for oss å lage denne produksjonen. Ja, og Paul og Sindre og Christer her på respektive tekniske verktøy. Også Britt og Bjørn. Linda. Er det sånn? Jeg har aldri takket av en Facebook-strøyming før. Nei, men det... Kan ikke du gjøre det? Ja, men har ikke vi gjort det nå? Vi har hatt det kjempekjekt. Håper dere ikke har kjedet dere for mye. Nei, håper jeg hopper inn og litt ut og kanskje koser dere sammen. Og sånn det fungerer, forhåpentligvis. Ja. Skal vi bare vinke? Skal vi legge på litt av rulletekstmusikk? Ja. Takk for oss. Takk for oss fra Kornebarn. Og Marit Eikmoen har altså skjenkeløy med bare så det er sagt. Så ingenting har foregått feil her. Vi har holdt avstand og alt har gått riktig for seg. Ja.